Brüne Fisk. War brüne Jörn Z. Wenn ein flottes, dure Fisk. Der. Hey, der. Ja, der war es wie. Machst du die Jagd glatt? Ja, die Jure regnet ab. Ah, liegt er sich näher, ja. Der ist auch nicht, ja. Nein, ich habe eine Mine. Ja. Ja, da kann ich gå heim endelig, ha kaffe og frokost. Ja, i dag er det flyet som funker best, ser det ut som. Hva syng fisker du nå? Er det syng 10? Oh, nei, 2-4. Er det det bare, ja? Så flyt her. Nei, jeg trenger fiske djupt nå, det er ikke sånn stor. Ja, du fisker 2-4, det er jo en lang syng for Tom da, ja, ja. Summer litt heller, ikke bare stå der og stemme. Kan bare stå, ja. Ja, men det er jo en fin blank au. Ja. Det er vel knapp 3 kilo et eller annet, noe sånt, igjen. 3, ja. 3. 3. Det er jo den du haure, ja. Det var den du skulle ta, ja. Ja, ikke helt tri, men det er en blanke, fine matfisk. Jo, jo, men det er jeg har nok i fryseboksen til deg som skal spise. Jeg har filetert 2 dyrdalslakser i år, så jeg har 6 spiser selv. Akkurat, ja. Nei, det er det litt mye. Ja, det var jævlig fin. Så gud, det var en runde blanke fin, det. Ja, det er det. Ja da. Slipper han ut igjen, eller? Eller skal du? Ja. Ja, du skal slippe han ut igjen, sant vel? Skal jeg dra ut snøret? Var det ikke det du skulle?
Mann. Ich hätte mindestens der Fall. Wittle waren. Und jetzt ich ja hellblank oder so. Ein paar Schokos sind sehr rüt. Jetzt ich hätte es ja sogar löt. Nein, denn den kann man so machen, gell? Mal schon. Jo, da, den skal man som øje fisk. Det er en flotte fisk, det der. Hvis vi bare får nyt, da. Helt sikkert. Ja, det er gøy det der. Det er sandt. Ja. Stemmer det. Fane, ja. Ja, jeg vet ikke. Kan prøve å dirigere den bort til deg. Ja. Oi, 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 den blir... Den var ikke klar ennå. Sandvel, ja, ja. Et sist utras. En tur til, ja. Mathias, han Sveen, fisker her med oss. Flyfiskeren. Ja, han, ja, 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 han er vår. Han er ikke sitt, ja. I går, i 12-13 kilo. Sier du det, ja? Ja, men skulle han ta den på land? Med halen. Uff da. Og så fikk de det slapp, og så mistet han. Uff da. Han er rekord på 10 på fluo, han, og denne var mørkt. Gjorde han det, ja? Å, fy faen. Nå! Og nå skal du se. Det var en fin. Skal vi bære den helt opp? Begge trykker. Åh, åh, åh. Åh, fy faen, altså, hva er noe? Ingenting er vann. Klatring her. Enda muster fisk på hverandre, skal du bare slå ham ned. Ja, du er en rolig. Du har ikke kranglet med deg, sier jeg. Tusen takk. Jo, det var, han var ikke helt blank, ikke helt ny, men... Nei, det var jo på fisk, det. Det er sånn cirka sånn til den første, jeg fikk det. Ja.